Hei igjen. I denne videoen så gir vi en helt kort innføring i studentresponssystemer. Heretter SRS-er, ofte kalt klikkere. Vi skal si litt helt kort om hva det er for noe. Gi et par plausible innfallsvinkler til å begrunne bruken av dem. Og forsøke å si litt om hva effektforskningen på bruken av SRS-er kan fortelle oss. Først, hva er det for noe? Vel, et studentresponssystem er ganske enkelt dette. Det består av en input-dings, eller flere, som kontrolleres av studenten. Og nå om dagen så er dette typisk en smarttelefon eller en laptop, nettbrett, som eies av studenten selv. To, det består av en mottaker og en display-dings. Og nå om dagen så er det typisk en vanlig PC eller laptop som kontrolleres av læreren og som brukes i undervisningsrommet. Det finnes veldig mange variasjoner over bruken av studentresponssystemer. Men hvis vi skulle ta en litt sånn ribba beskrivelse av et typisk spørsmål- og svarforløp med SRS-er, så er det omtrent som følger. Det begynner gjerne med, selvfølgelig, at læreren stiller et spørsmål, skriftlig eller muntlig, ved hjelp av lærerretter, for eksempel. Studentene tenker, eventuelt diskuterer litt en kort stund, og avgir sin respons ved hjelp av sin egen input-dings. Mottakerenheten registrerer disse responsene, og oppsummerer dem på en eller annen måte. Lærer kan så typisk velge om hun vil vise, dele resultatene med studentene, og også om hvorvidt hun vil vise eller dele fasiten til svaret umiddelbart eller på et senere tidspunkt. Og den siste biten, som mange mener er kanskje den aller viktigste, det er oppfølgingen av spørsmålene og svarene og eventuelle innspill som er kommet i løpet av diskusjonen. La oss forsøke å si litt grann om hva som kan være noen innfallsvinkler til å tenke gode grunner til at man kunne se for seg at det å bruke studentresponssystemer faktisk har noe for seg og kan bidra positivt til å øke studentenes læringsutbytte. Det finnes mange muligheter her som vi kunne ha sett på, og noe av det er anbefalt i litteraturen til dette kurset. Men jeg har to favoritter selv, og jeg hadde lyst til å nevne dem. Den ene er kjent som Dunning-Kruger-effekten, og den andre er kjent som testeffekten. Dunning-Kruger-effekten, det handler ganske enkelt om at de fleste av oss er nok så dårlige til å vurdere selv hvor godt vi mestrer noe vi forsøker å lære oss. I denne figuren her så ser vi data fra et utvalg førsteårs universitetsstudenter. De er delt inn i fire grupper basert på hvor godt de har prestert på en eksamenslignende prøve. De som presterte dårligst, de ser vi til venstre her. De som presterte best, de er til høyre her. På y-aksen så ser vi ytelsen på prøven i persentil ranking. Det er tre grafer i denne figuren her. Den med triangelen, den som skråner, den viser studentenes faktiske ytelse på prøven. Gitt sorteringen på y-aksen, så blir den grafen per nødvendighet omtrent sånn. De to andre grafene, de viser studentens egne vurderinger av hvor godt de tror de mestrer stoffet som de ble prøvet i, og hvor godt de tror de presterte på prøven. De grafene viser nesten ingen helning. Altså, de fleste studenter tror de mestrer stoffet omtrent like bra. Men det er i grunnen bare de beste studentene som treffer sånn noenlunde når de skal vurdere sin egen mestring av lærestoffet. De fleste, og særlig da den dårligste halvparten,
de overvurderer seg selv ganske grovt. Dønning og Kruger beskriver disse studentene som lidende under en dobbelt forbannelse. Ikke bare har de ikke peiling, men de har ikke peiling på at de ikke har peiling. Dette fenomenet det er reprodusert i mange ulike utvalg og med mange ulike typer oppgaver. Hvorfor skjer det? Vel, en komplett forklaring er sikkert mangfoldig og kompleks, men en god kandidat til en medvirkende faktor er dette. At for en student i høyere utdanning, så kan det være langt mellom hver gang de får god informasjon om hvor godt de får til å lære seg det de forsøker å lære seg. Det gjelder nok spesielt kanskje i store studentkull, og spesielt der hvor den tradisjonelle enveise forelesningen er den gjengse undervisningsformen. Så bruk av SRS-er det representerer antagelig en mulighet til å tilby studentene litt informasjon, litt tilbakemelding, feedback om hvor godt de faktisk lærer. Et annet fenomen som burde tilsi at SRS-er kan bidra til å øke læringsutbyttet for studentene, er det som er kjent som testeffekten. Testeffekten går rett og slett ut på at studenter som får testet sin forståelse eller hukommelse for et materiale de forsøker å lære seg, de yter mye bedre på eksamener og prøver enn studenter som repeterer materialet på mer passive måter. Dette har vært godt dokumentert i godt kontrollerte laboratoriestudier ganske lenge, og i de senere 10-20 årene er det også dokumentert i mer sånn økologisk valide og naturlige undervisnings- og utdanningssammenhenger. Noe av forklaringen på testeffekten har antageligvis med tilbakemeldingselementet som ligger i det å gjøre, men det dreier seg trolig også, og kanskje først og fremst, om at øvelse i å hente fram noe fra hukommelsen, det er i seg selv noe som styrker læring. Hva om vi da ser bort ifra de plausible forklaringene og ser mer direkte på forskning som har undersøkt effekten av studentresponssystemer? Hva forteller denne forskningen oss? Vel, det ser ut til at et nokså entydig resultat fra denne forskningen, det er at studentene opplever at SRS-er tilfører noe positivt til undervisningen. De funnene kommer selvsagt vanligvis i form av gjennomsnitter, og de maskerer nok en del individuelle forskjeller. Ikke alle er like begeistret, men i snitt så ser studenter ut til å foretrekke undervisning med SRS-er fremfor undervisning uten SRS-er. Men hva da med læringsutbytte? Det er jo selvsagt det vi er aller mest interessert i. En lesing av noen av de nyeste litteraturgjennomgangene som er publisert de siste årene gir et visst grunnlag for å si noe sånn som at ja, det er en del funn som tyder på at SRS-er kan ha en positiv effekt på læring. Samtidig så er resultatene her noe mer blandet enn hva gjelder studentenes opplevelse og innstilling. Det finnes også studier som ikke viser noen klar effekt. Da blir det selvfølgelig interessant for oss å spørre, er det noen systematiske forskjeller på de studiene eller de undervisningsoppleggene hvor man finner en effekt av SRS-er, og opplegg hvor man ikke finner en effekt av SRS-er? Her tør jeg ikke være bombastisk, men det er en del forskere som sier at dette kan ha å gjøre med hvordan klikkerne brukes i undervisning. Noen stikkord som ofte nevnes i denne sammenhengen er blant annet at utformingen av spørsmålene kan bety en del for om de virker læringsfremmende eller ikke. Det er mange som vektlegger at gode spørsmål ofte tester begrepsforståelse og stimulerer til å tenke igjennom. Videre så nevnes det ofte at det kan være et poeng å utnytte klikkerspørsmål og klikkeresponser i diskusjoner, til å skape diskusjoner, både gruppediskusjoner eller plenumsdiskusjoner. Og ikke minst så fremheves det ofte at
oppfølgingen av spørsmålene og eventuelt diskusjonene, tilbakemeldingen, utover bare det å få vite hva det rette svaret er noe som kan ha betydning på hvorvidt klikkespørsmål fungerer læringsfremmende eller ikke. I en relativt ny systematisk gjennomgang av klikkestudier i medisin- og helsefagsundervisning tyder også på at sammenligningsgrunnlaget i disse studiene betyr noe for om en studie viser effekt av klikkere eller ikke. Dersom klikkerbetingelsen, den eksperimentelle betingelsen, sammenlignes med en kontrollbetingelse, et undervisningsopplegg, som bærer preg av lite interaktivitet og lite studentaktivitet, ja, da er læringseffekten av SRS-ene tydeligere. Og hvis det stemmer, så tyder jo det på at det kan være spørsmålene og håndteringen av spørsmålene, hvorvidt de stimulerer til mer læringsfremmende aktivitet, som er den aktive ingrediensen, så å si, knyttet til SRS-er, og ikke nødvendigvis klikker teknologiene i seg selv. Så, hvis vi skulle prøve å helt kort oppsummere noen av disse betraktningene, så kunne vi kanskje si at de tyder på at det kan være viktig å ha et reflektert og bevisst forhold til klikkere og klikkespørsmål. Hvilke formål ønsker man å tjene ved å ta i bruk sånn teknologi? Og et gjennomtenkt opplegg rundt det, og en plan rundt bruken av SRS-ene. Med det på plass, så er det gode grunner for å tro at dette kan være en nyttig og læringsfremmende undervisningsteknologi.